Tusen hjertelig takk. Kan jeg please få lov til å spørre dere om en siste ting? Gi en applaus til en som har spilt med meg i mange år på turné. Meg og han, vi laget min første plate sammen med Odd Martin. Og så har vi laget 2 plater til, bare meg og deg. Så gi en applaus til Magnus Skylstad!